Mange næringer har lagt bak seg et tøft fjorår. For den maritime næringen har imidlertid 2021 vært blant de bedre. Det er optimisme i næringen, og fjoråret, altså 2021, det er til tross for pandemien, må understreke det, til tross for pandemien, så har du en pen omsetningsvekst i næringen på litt i overkant av 5%, og du har til og med sysselsettingsvekst godt i overkant av 3%. Så pandemien, den traff, men vi har taklet det veldig bra. Det er en utrolig skaperkraft. Det er en utrolig entreprenørånd i den maritime klungen i vår region. Det har vært mye motgang. Vi har vært gjennom offshore-krise. Vi har vært gjennom nå pandemi i 2 år. Og til tross for det, så har vi nesten like høy sysselsetting og nesten like høy omsetning som vi hadde rett før offshore-krisen smalt i 2014. Totalt omsatte den lokale maritime næringen for i overkant av 50 milliarder kroner. Over 16 000 personer tjener til livets opphold i den maritime klunga. Tallene overrasker selv, Sverre Meling. Jeg har ikke et godt svar på dette, men altså, jeg konstaterer, jeg mener at vi kan belegge det med tall, faktagrunnlag, at det er en utrolig dynamikk her, og vi har også grunn til å håpe at offshore-rederiene kommer til å komme seg ut av den krisen en har vært i over lang tid. Det er optimisme å spore hos Solstad, for eksempel. Men igjen, hva som er svaret på dette? Altså, jeg konstaterer i alle fall at vi har klart å takle, håndtere disse krisene, og forhåpentligvis så kommer vi til og med styrke ut av det. Så overskriften er, til tross for denne her greia vi står i akkurat nå rundt nyttår, optimisme. Og at det går relativt bra for rederiene i regionen, viser igjen på nybyggingsaktiviteten. Vår region har altså i dag, av 49 skip som bygges for norsk regning, så bygges 29 for regning av regionale rederier på Haugalandet og i Sunnhordland. De fleste med utgangspunkt i Haugesund faktisk, Knutsen og Østensjø. Eller, unnskyld, Edda Vind. 70% av hva det koster å bygge disse skipene, 70%, det står da lokale rederier for. I norsk målestokk, og til og med i internasjonal målestokk, så er dette, igjen skal jeg bruke et litt sånt pompøst ord, spektakulært.